Allt er bænt við. Þeir eru kvitt við gólar í útól og tvæm og skorstæðina. Þeir eru dúrur, við hýttum í gölnum, vasturum, við hýttum í gölnum, tveibær, dæverisur, við hýttum í gölnum. Tvei kömur utan hýttum í gölnum. Húsinni eru dúbult isolerar, sér af eldur, sér þeir kömur. Í húsunum stöðsúkar til stöðum og sjónvarskul eiginu og internet til telduna og stereolegg til musikken og mikroonur til popkottinu og brennjónur til brennu og vegarkærl til hæta vatni og uppvarsmaskina til uppvarsu og vaskmaskina til tustutrunna til klæinu og rörmaskina til breginu og seimamaskina til stoffa og borumaskina til bólinu og tændu til oljuna og oljufyrir til að brennu oljuna og gass til blossene og uipro til leierne vi egnar innpå. Og i bankan om lam til lønn. Utan av husen om i postkasset råkningene og reklamene. De eier en hus som kvitt i gulere utover. Etter hvordan det meste av en bult. Hun finner råttene i negra. Og annars skorsteinen nere hål, og i doren under gulvet kalt. Og støvsugeren kan ikke brukes, de finner støvsugere på seg akkurat her med denne her på stedet. For jeg har tømt den samme på seg flere før. Og nå hanker han nesten skjermen opp. Og sjømmer på skrået, så utler man å skrua så lengt nye for jorden at han nesten ikke går. Og internet gir avstabilt. Og teltene er ikke bare rolig. Så man slakner heilen til ledningen det tror, for jeg sitter så lest. Og hattaleren på stedene ledger i brostene, så man sitter den gjør om musikalsk. Og vattnet er ikke trusht. Så jeg bruker ikke bare kjære, så det er så lenge du har fyttet den. Og brenner ånder til brennene, men her er så lite trekker eldre enn slakner av det du er. Mikroånder til popkottene, han slakner altså sjalvån, slakner ikke altså sjalvån, så popkottene brenner. Og oppvarsmaskinen stender ut hunden om du må bråtene. Og værsmaskinen og torstetrommene, virker faktisk. Og rørmaskinen bråtene en dag til jeg skulle gjøre rask, og oppreis mye torske i ånden. Halt jeg kort for store biter. Og seimemaskinen, virka faktisk. Men jeg tror ikke seimaren. Så hun stendte bare. Og boremaskinen har jeg slett ikke. Jeg har lagt det fra mamma igjen opp her. Hun er lengst opp ikke natt. Og oljetensjen er heiler. Og oljeføren skal renses. Så jeg må ringe til makten i morgen. Men jeg har jo ikke hele tiden mobilen. Og gasset ble oppe fyra dagen. Bent av en vattnebomba kom. Og vi begynte å ta, så leier jeg meg ånøkter. Selv om hun har regnet innpå. Og jeg banket meg og sendte lange trammer og nokter og vinker, selv om lønnen er vekk. Og uten av husen og hun på postkassen og smekker i vinden opp. Så jeg mistet lysene og vekk og måtte bråta den opp. Så råkningene og reklamene ble vater. Men det er skuit jo, vi er som en hus. Som er kvitt i gulær lotto. Så er det noen her som heter Lotta Kvistar. Han må skrive en fra det. Lotta Kvistar. Det 223 kvister i bretten og hjemmerslottene. Her er det ene brettet omgangsvis. Det samme som 15 bretter, 13 er fotla brev. I en tape er som blir fotas vi hørte med en smaska, så det passer til bretten og hjemmeren. Her er det brente pletter bare oppi i vinter gjennom, som kommer fra peren under losslampen som hekker denne fer. Og så er det skroa som er holdt skro på den. Og visst for en enda malen å ta.
Da sieht er einen Film selber in Rechnung. Zurück erklären, in Rechnung ist zu mir hinterher. Ein Schritt gehört für mich. Und so ein kleiner Rechnung ist mit dem Winzel, der liegt ja richtig und sanft. Drei Augen ist da ja wohl. Zwei Haare und ein Pencil ist mit Inkaps mit Malen schon. Sechs Popcorn mit allem und Herr und Achter hat lacht. Mischka drei drauf, weil da einer für Rumi und eine Rechnung mit meiner Winzel. Er hat der Strüber echte sehr andere Totten und Stecker wie du ihn. Andere Strüber sind die Jungkassi. Leik und Brei oben. Mischner mir einen Knacker in Mien. Schiffte so leid, als wir ein Breckers achter. Und enter wie eine Nassanswürstung Gruppe hat. Ihn vergischte das Weh und das Duft, Klön und Bein wie ein Schild rund um Hütte. Zergottle wäre Aquarell. Dyne betrechtje is troeibot, als symmetrisch minster som ente tegus jonan etter. Smeller og breia stroeibri imsum litum. Åtta litum. Fær grønner, ein misk og en ljós. Ein lilla, ein babyljósa rei og ein pink. Ein svørst, ein grann. Og i middelen alla tar litt og stroeibene er brydda kvite. Dynan er tung og altforheit. Kottene satt som sammen i mine, alle fjerkerne kvinker rundt resten av kottene, så han er spent rundt som en nyoblåst og svimmerinker rundt om nøkkerne. Klokkene hørte noen tikk-takker i døgn så lite kamerasårene. Det gjør herrer og herrer, og ikke annet høyres. Så tontene benker på hårene, snutter seg i døgn littlerholdet, erker, etter gulven om, opp etter sandjarbeinen om, klarer seg inn under døgnene og seier inn i tårene og rummen. De teller seg selv inn i rummen. 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hamstaren er ferdig renn i tjålen under bjørnen. Det er boldre, som tårer han ekva kilometer vekk. Nå stekker jeg han, som ble han knapp i avbråten og sin insisterer. Jeg har glemt å kloppe av vinteren. Han dekker seg klistret på ruten her, som er skidesløret. Smaget dråper i kappen rundt om snøret og vekser seg større. Krøter seg fast. Krøtja seg fast der i ruten, inntil der så tungt at han nøyer seg slipper tærtsen og renner om han mot strøsene. Et klorsspår som dimmer latten kjenn, og vinteren i blæle seg greinen og tydelig fortsatt til drøkken. Jeg har talt skarft. Her det 224 kvister. Som nødre ganske hårdstrykk. Hun er det 20 om det er en. Ruta røyta. Inna glua, inna hitja, inna blunta. Inna gunkla, inna sappa, ruta røyta. Inna skria, inna genka, inna samta, ruta røyta. Inna høyra, inna trippa, inna dansja, inna dansjon, ruta røyta. Inna vaska, inna rensa, inna litja, inna sia, inna spela, inna eta, uta röjtja. Inna sova, inna värta, inna dröjma, inna stära, uta röjtja, uta röjtja, uta röjtja. Inna vera, inna djeva, inna dösa, inna skilja, inna vilja, uta röjtja. Inna skryta, inna pissa, inna djera, inna bäka, inna färra, uta röjtja. Inna skonta, inna dölla, inna kjälta, inna grata, inna pojna, inna plava, inna packa, uta röjtja. Inna lecha, inna tona, inna flänna, inna mokka, uta röjtja.
Inna pinta, inna singja, inna klemma, uta röjtja. Inna sluta, inna spyrja, inna dansa, inna banna, uta röjtja. Inna klippa, inna mossa, inna ropa, inna svära, uta röjtja. Inna seima, inna trösta, inna bära, uta röjtja. Inna flyta, inna skriva, inna äta, uta röjtja. Inna vuxa, uta röjtja. Inna soffa, inna snöjla, inna stäcka, uta röjtja. Inna sita.